Hei, jeg heter Pernille Markussen, og jeg er personlig trener. Og i dag skal jeg vise en del øvelser for styrke som du kan gjøre på treningssenter. Og først så starter vi med en oppvarming. Den første oppvarmingsøvelsen er noe som heter squat to stands. Så da vil jeg at du står med litt brede ben, og så skal du holde ned på føttene. Strekk deg godt ned og sette deg ned i en dyp knebøy. Viktig å presse brystet godt frem og være rett i ryggen. Og så jobber du opp og ned her, baken opp mot taket. Og slippe hodet og nakken godt ned. Og så jobber du opp og ned her, 10 ganger. Så viktig å kjenne at du presser brystet frem, holder en strak, rett rygg. Strake armer. Dette er for å åpne opp i hofter, knær og ankler. Så vel som å åpne brystet og forberede muskulaturen på belastningen som skal komme senere. Nå skal jeg vise dere neste oppvarmingsøvelse. Det er World's Greatest Stretch. Da er det en fot opp og frem. Begge hendene i gulvet. Hånden som er nærmest foten din, presser du under siden og strekker så opp mot taket. Under og opp. Viktig at du holder blikket festet på håndflaten hele veien. Åpner godt opp i brystet. Tøyer godt på lårene og får strukket deg godt både opp og ned. Nå 6-8 på hver side, så ned, bytte side, en fot bak, en fot frem, motsatt hånd, under, og opp, under, og opp. Det er viktig å puste godt under hele øvelsen. Deretter skal vi ha en øvelse for overkroppen. Ta tak i en pinne eller kosteskaft, eventuelt hvis du har en strikk. Så strake armer, åpne brystet godt. Beveg den frem og tilbake. Fin oppvarming for skuldrene. Og også viktig at man fra siden har en god bue både foran og bak. Sånn at du ikke slipper rumpa og magen ut, men at du trekker rumpa litt inn og magen litt inn. Store, gode bevegelser. Kan kjøre 10-15 repetisjoner på den. Og deretter kan du kjøre en helikoptervariant. Du kommer opp og ned, frem og tilbake. Sånn, og så bytte side. Så dynamisk mobilitetsoppvarming, sånn som vi har gjort nå, er veldig gunstig både for å vite at du får en bedre utførelse av øvelsene, men for å forberede kroppen, sette i gang blodsirkulasjonen, tøye litt i senere ledd. Hvis ikke du har tilgang på en pinne, kan du også bruke et tau eller en strikk, sånn som det her, bare for å få litt mer elastisitet, så frem og tilbake, akkurat samme her. De aller fleste øvelsene vi viser i dag skal du gjøre i 3 omganger, men ligge på et repetisjonsantall mellom 8-12. Så en fin tommelfingerregel er at du skal kjenne at du kunne klart akkurat 2 repetisjoner til, for da hadde du måttet gi opp i en øvelse. Da ligger du på omtrent riktig vektbelastning. Da skal vi kjøre gående utfall. Da er det viktig at man holder en god holdning, så man aktiverer kjernen ved å stramme og sette på magen. Skuldrene går tilbake, strake armer. Skal vi gå nedover med litt bredde på beinene, så ikke på en rett linje, men cirka hoftebredde. Viktig med lange gode steg og unngå at kneet toucher ned i gulvet. Dette er en veldig fin måte å styrke både bein og kjernemuskulatur og være sterk i begge sidene. Og jobbe også med balanse, så en gående, så dynamisk styrkeøvelse.
Det viktig å prøve å ikke stoppe opp imellom. Ha gjennomgående bevegelse. Så snu og gå rett på igjen. Bremse på vei ned. Kjenn at man bruker lår, setemuskulatur og kjerne. Stabiliserende og utfordrende for styrken. Nå skal vi kjøre en knebøy, men vi skal kjøre en goblet squat. Det vil si at vi har vekten foran oss. Så løfter jeg kettlebellen opp her, holder den tett på brystet. Litt utover roterte ben, setter meg ned godt tilbake og presser opp gjennom hælene. Skviser rumpa godt frem i toppen. Godt ned, opp. En goblet squat er veldig god, for du får vektpunktet foran deg, som må gjøre at du må holde deg oppreist. Og du bruker beina på en god måte, akkurat som å gå lettridning på hesten. God kontroll ned og presse opp. Nå skal vi kjøre rumensk markløft, og det er en øvelse som styrker ryggen, bakside, lår og rumpe. Også veldig viktig for kjernemuskulatur. Så det vi gjør er å stå tett på stangen. Dytte rumpa bakover, bryst opp og frem, aktivere kjernemuskulaturen. Hold på hver side, kommer opp her, startposisjon. Dytte rumpa godt tilbake, ned til cirka midten av leggen. Og så skyver jeg frem. Skviser rumpa godt i toppen. Dytte rumpa bak, og skviser opp og frem. Viktig at stangen er tett inn på kroppen til enhver tid. Og blikket mitt skal være nøytralt, det vil si at jeg ser ned i gulvet nå. Se opp og frem her. Så jeg dytter rumpa tilbake. Skviser godt opp og frem. Prøver å holde en jevn rytme. For å gjøre øvelsen litt tyngre, så kan du bremse enda mer på vei ned. Og så litt bestemt kjøre et rykk opp. Så sakte, sakte ned. Kjenn at du har vekten i hælen. Nesten vipper tærne litt opp og frem. Og skviser godt i toppen. Nå skal vi kjøre beinpress, og dette her er en øvelse som er superfin for å styrke muskulaturen i sete og lår. Så vi stiller den inn slik at vi kan senke beina ganske langt ned. Alle maskiner er jo ulike, men her har du en sånn du kan se hvor langt ned den skal komme. Så da setter vi oss godt tilbake, plasserer beina godt opp og frem. Dytter disse til siden, senker rolig og kontrollert ned, og presser godt opp gjennom hælene. Beinpressen kan gjøres på to ulike måter. Hvis du holder en litt smalere beinplassering, så vil du jobbe mer med framside lår på denne måten. Da blir muskulaturen her satt mer på strekk. Hvis vi plasserer beina litt mer utoverrotert, litt høyere, vil vi få mer kontakt med utside lår og rumpe. Viktig å hele tiden presse opp gjennom hælene. Vi senker rolig kontrollert ned og presser opp gjennom hælene. Ned og opp. Kjenner vi tar godt på siden her nå. Sittende tåhev. Her skal vi jobbe med leggmuskulaturen. Så det som er viktig her er å presse godt opp på tærne. Senke rolig kontrollert ned. Få hælen godt ned mot gulvet. Og så presse opp. Holder i to sekunder før jeg senker rolig kontrollert ned. Og skyter opp. Så her jobber du med utholdenhet i leggmuskulaturen. Skal kjenne at det kommer litt god syrefølelse etter hvert.
viktig å ha det såpass tungt at du klarer cirka 12 repetisjoner, hvor det nesten glipper litt på siste. På holdet, rolig ned og presser opp. Benkpress med på å styrke brystmuskulaturen, men også armene våre, spesielt triceps og kjernemuskulatur. Jeg synes det viktig at man legger seg godt tilbake på benken. Får et godt oppspenn under her. Skuldrene godt tilbake. Øynene rett opp på stangen. Holder like bredt på hver side. Presser opp. Senker rolig kontrollert ned og opp mot taket. Så rolig og kontrollert ned. Opp. Prøv å få en bue fra brystet og ned opp over hodet mitt igjen. Alltid husk å puste godt før man gjør et løft. Stående roing med stang. Her tar du tak I stangen. Steg tilbake. Strake ben. Tilte overkroppen frem. Trekker stangen opp og bak, og rolig og kontrollert ned. Skviser skulderbladene sammen, holder en sterk kjerne. Tenk på å trekke albuene godt bakover, og ganske tett på kroppen. Så vi ikke har noe foran opp her, vi vil ha den opp og bak. Så jo mer du klarer å tilte frem, jo bedre det her. Opp og ned. Stående roing viktig for en sterk rygg. Og du får god kontakt med bakside, både av sidemuskulaturen her og midt på bakre del av ryggen. Nå skal jeg vise militærpress med stang her. Så da det viktig med en sterk kjerne. Tar stangen, kommer godt tilbake. Strammer kjernemuskulaturen, det vil si magen og ryggen, litt inn med rumpa. Vipper stangen opp foran kragebenet mitt, dytter den opp over hodet og senker rolig og kontrollert ned. Forestill at du egentlig har en caps på hodet som du skal dytte av med stangen. Og skyve hodet litt inn under og fram når stangen går opp mot taket. Så dette en veldig fin skulderøvelse. Du får aktivert skuldrene, armene og også kjernemuskulaturen. Stående biceps curl, alternerende. Da kjører vi annenhver hånd. Rolig kontrollerte bevegelser. Kjenn at du bruker bicepsen for å få vekten opp. Hold litt igjen på vei ned. Så det som viktig at du har albuen litt låst inn til siden, at ikke den kommer opp, at du holder rolig. Så fra siden skal du bare kunne bevege underarmen opp og ned. Øvelsen bra for å styrke armene dine, spesielt framsidemuskelen her, bicepsen. Som også kan være god for å jobbe med holdning, og sitte og holde en god holdning I salen på hesten. Når det kommer til styrketrening, så litt filosofien min at du skal tenke at alt du dytter fra deg, eller dytter opp over hodet, skal du også kunne trekke ned eller trekke til deg. Derfor viser jeg både øvelser som stimulerer push og draøvelser. Nå skal vi kjøre nedtrekk, og da bruker man ryggen på å trekke ned. Armen litt med på å trekke ned, men vi ønsker å bruke mest mulig av ryggen. Så det en veldig fin øvelse for å styrke egentlig hele ryggflaten. Så det som viktig I nedtrekken at du trekker først ned med skuldrene, og deretter lener deg litt tilbake mens du bruker ryggmuskulaturen på å trekke stangen ned. Så når du kommer opp, så bare slipper du skulderbladene litt opp. Trekker de ned på vei ned, lener deg lett tilbake, og trekker stangen ned med å aktivere ryggen. Så I sittende roing det viktig at vi får brystet godt opp og frem. Skvise skulderbladene sammen. Så tenk at du skyver frem med hendene, lener deg litt fremover. Pass på å ikke bli lut I ryggen. Kommer godt tilbake, skvise godt bak, brystet frem.
og kommer godt frem. Så tenk at du trekker den kabelen inn I navlen din. Ikke kommer på høyt opp, men litt lavere ned. Den superfin for å styrke ryggmuskulaturen, men også på armene. Nå har jeg vist deg en rekke øvelser som går på styrketrening av hele kroppen. Det finnes jo selvfølgelig hundrevis av forskjellige øvelser, og noen mener at enkelte øvelser bedre enn andre. Men her har du en rekke øvelser som stimulerer både til dytt og dra øvelser, hvilket veldig viktig for å stimulere muskulaturen tilstrekkelig. Å finne riktig øvelsesutvalg for deg kan være lurt å få veiledning på. Og spør meg gjerne om hjelp. Ellers så det bare å si lykke til med treningen, og kjør hardt.